I Dagens Næringsliv på mandag, gjentatt i NRK på tirsdag, så hevder statsministeren at Høyre ikke forstår seg på den norske modellen. Bakgrunnen for denne påstanden er at Høyre, i motsetning til Arbeiderpartiet, fastholder at det økte handlingsrommet som oljeinntektene gir oss, skal investeres i mennesker gjennom å satse på kunnskap og forskning, i veier og jernbane gjennom å satse på infrastruktur, og i vekstfremmende skattelettelser gjennom å gjøre det mer lønnsomt å jobbe og å investere i norske arbeidsplasser. Dette er viktig fordi at vår evne til å løfte velferden, den avhenger av vekstkraften i norsk økonomi. Også i denne spontanspørretimen så har vi diskutert ønsket om å bevilge mer penger til eldreomsorg. Samtidig så har regjeringen selv dokumentert at om 10-15 år så kan Norge stå i en situasjon hvor vi enten må kutte i velferden eller øke skattene. Dette er en situasjon som Høyre ønsker å unngå. På meg så virker det som at statsministeren undervurderer denne utfordringen. I 2001 så var Høyre og Arbeiderpartiet og også andre partier enige om at det økte handlingsrommet som oljeinntektene ga, nettopp skulle investeres i kunnskap og forskning, i infrastruktur og vekstfremmende skattelettelser. For som statsministeren i Stoltenberg I-regjeringen skrev, lavere skatter og avgifter kan gi næringslivet bedre arbeidsvilkår, slik at konkurranseevnen styrkes. Sitat slutt. Hva er det som gjør at Stoltenberg II-regjeringen har forlatt Stoltenberg I-regjeringens strategi om at oljeinntektene skal investeres i kunnskap, i forskning, infrastruktur og vekstfremmende skattelettelser? Svar statsminister Stoltenberg. Jeg mener det jeg mente da, og det mener jeg fortsatt når det gjelder bruk av oljepenger. Vi har akseptert noen skattereduksjoner, blant annet har vi finansiert reduksjoner i, jeg tror det var investeringsavgiften og et par andre ting. Det gjorde vi da vi overtok. I skatteforliket i 2004 så aksepterte vi de lettelser som var gitt fra 2001 til 2004, og sa at vi da ville videreføre det skattenivået vi da var enige om i skatteforliket. Da varslet regjeringspartiene at de ønsket 30 milliarder i ytterligere reduksjoner. Vi avviste det, mente det var tilstrekkelig det som var gitt. Og det er jo fordi at vi hele tiden er opptatt av å sikre nok inntekter til felleskassa, slik at det blir penger til veier, til skole, til forskning og mange andre viktige ting. Men ellers så mener jeg det fundamentale, en viktig debatt, handler om følgende, nemlig at Arbeiderpartiet er opptatt av å skape og dele. Og det er jo helt åpenbart, fordi er vi gode til å skape, så blir det mer å dele. Det forstår alle. Men sammenhengen går også den andre veien. Er vi gode til å dele? Ved å investere i sosial rettferdighet, ved å lage et samfunn der mange trekkes med, så blir vi også bedre til å skape. Og en grunn til at Norge greier seg godt i internasjonal økonomi, er jo at det er mange som er i jobb, at veldig mange har utdanning, at det å ha utdanning faktisk er et konkurransefortrinn for Norge, for vi har en høyt kvalifisert arbeidskraft, og at vi har et forholdsvis lavt nivå på sosiale konflikter. Den sosiale rettferdigheten øker Norges produktivitet. Og det er den sammenhengen jeg mener høyresiden veldig lett glemmer. Og derfor mener vi for eksempel at det å investere i barnehager, det fremmer vekst. Det gjør at Norge har kanskje blant de land i verden som har den høyeste kvinnelige yrkesdeltakelsen. Vi har høye fødselsrater, og altså det bidrar til økonomisk vekst og investere i myke ting som barnehager, foreldrepermisjon. Og jeg synes det er litt rart å si at det å utblokke et hjerteinfarkt til en 40-åring, det fremmer ikke vekst. Mens det å bygge en mer eller mindre lønnsom tunnel, det er nødvendigvis vekstfremmende. Det er feil. Tilleggsspørsmål, Jan Tore Sanner. Høyre er av den oppfatning at små sosiale forskjeller er en av styrkene i den norske og den nordiske modellen. Det var ikke det spørsmålet handlet om. Diskusjonen dreier seg om hva man skal bruke de ekstra oljeinntektene til. Og vi er i en situasjon hvor produktiviteten i næringslivet er svekket under Stoltenberg II-regjeringen, hvor konkurranseevnen er svekket. Så vi har noen reelle utfordringer i forhold til en vekststrategi. Jeg merker meg at statsministeren sier at han var for noen skattelettelser. Det står jo ikke noe i stortingsmelding nummer 29 at det var en sånn tidsbegrenset syn på at skattereduksjoner kunne bidra til å bedre konkurranseevnen. Men jeg har jo registrert at hans næringsminister
fortsatt mener at formuesskatten er et problem for norsk eierskap og verdiskaping. Er statsministeren enig med næringsministeren, eller er næringsministeren ute på egne veier når det gjelder fortsatt å argumentere for skattereduksjoner? Tilleggssvar, statsminister Stoltenberg. Vi er helt enige om at formuesskatten er en skatt som vi hele tiden var opptatt av å gjøre bedre og mer rimelig innrettet. Derfor har også denne regjeringen gjort store endringer i formuesskatten. Jeg tror det er nesten 900 000 færre som betaler formuesskatt nå enn da Høyre satt i regjering. Det handler ikke minst om mange småsparere, mange pensjonister, som har sluppet helt formuesskatt under denne regjeringen, eller i hvert fall fått store reduksjoner. Vi er fortsatt åpne for å se på endringer, men vi er opptatt av å bevare to ting. Det ene er inntektene til fellesskapet, og det andre er en god sosial profil. For det andre så har altså denne regjeringen bevist at gjennom å satse på fellesskapet, så får vi også til lønnsomhet i det private næringslivet. Det er blitt nesten 300 000 flere arbeidsplasser etter at vi overtok. Det er nå omtrent flatt under den forrige regjeringen, og nesten 200 000 av dem har kommet i private bedrifter. Så det har vært en fantastisk flott vekst i privat næringsvirksomhet på tross av finanskrisen under denne regjeringen, nettopp fordi vi ikke har gjort som Høyre sier, men investert i fellesskap, enten det er skole, veier eller annen infrastruktur.